Politiet, kriminalteknikerne fra Nordland og Kripos startet jo arbeidet oppe i branntomta i går ettermiddag. Holdt det på til de avsluttet ca. klokka 2 i natt. I løpet av den tiden så ble det funnet 2 personer omkommet i brann. De 2 personene er ikke identifisert. De vil bli sendt til Universitetssykehuset i Tromsø for obduksjon og identifisering. Arbeidet oppe i branntomta har vært både omfattende og tidkrevende. De skulle starte opp igjen klokka 10, men ble litt forsinka, men er nå på plass oppe i området branntomta og kommer til å jobbe der oppe så lenge det er nødvendig. Det er jo 2 personer som er funnet. Hvordan fortsetter det videre arbeidet med å klare å identifisere de andre? Ja, det blir jo en jobb for under personer. ID-gruppen til Kripos er jo plass som vil ta seg av den. Har dere tro på at dere skal klare å identifisere alle de som nå er antatt omkommet? Ja, det har vi god tro på. Det var jo tidligere De personene som er funnet er enda ikke identifisert, så det kan vi ikke si noe om. Hvor tid var da krimteknikerne fant disse 2 omkomne? De ble funnet i løpet av den jobben som ble gjort fra i går kveld til klokka 2. Kan du si noe om tilstanden på likene som er funnet? Nei, kan jeg ikke si noe detaljer om fra oss det. Hvordan vil krimteknikerne jobbe videre nå? De jobber videre sånn som de gjorde frem til klokka 2. Det er jo et møysommelig og omfattende og vanskelig arbeid, men de har jo en god arbeidsmetodikk, og det er dyktige folk som er oppe på stedet. I går så var det snakk om at Kripos kanskje skulle komme forsterkninger i dette arbeidet. Er det fremdeles snakk om det? Nei, det er ikke noe. Vi har de ressursene som er på plass, og vi ser ikke noen grunn til at vi trenger noe. Kriminalpolitiet har jo 2 oppgaver her primært. Da. Det er jo å identifisere og finne de omkomne, men også å finne brannårsaken. Hva kan du si om det? Det er jo en pri 1 nå er jo å finne de som er savna. Og så når det er gjort, så vil jo den videre tekniske undersøkelsen for å finne en brannårsak pågå. Når er det ventet at de blir fraktet ut av området, de som allerede er funnet omkommet? De 2 som er funnet omkommet er fraktet ut og ivaretatt av begravelsesbyrået. Det er jo en som kom seg bort fra brann her og som var innlagt på sykehus i går. Hva er status på han nå? Er han avhørt? Er han utskrevet? Den personen er ivaretatt av helse- og kriseteam, så utover det så har jeg ikke noe kommentar. Hvordan vil du si arbeidet har gått så langt? Nå er det jo dagslys kommet på her nå, og mens ellers så har det jo vært mørkt og vanskelige forhold og varmt i branntomta. Hvordan vil du oppsummere hvis du skulle gjøre det? Det er jo som sagt et omfattende og tidkrevende arbeid, vanskelig arbeid. Men vi har god tro på de som jobber der oppe, på at de skal klare å finne alle de som er sammen. Takk skal du ha. Når blir navnet og frigitt og blir telt av de som er Det vil ikke bli noe avklaring på det før tidligst i morgen.